Om sommeren er det dans hver lørdagskveld. Her møtes gamle og unge, menn med nyvaska skjorter og dram på lomma. Jenter med smale liv og tynne kjoler. Festene på sletta og på lokalet er ukas høydepunkt. Blir det slåssing, trekker Alf seg unna. Jeg gjemte seg under bord for det meste. Fikk meg seg jente som hadde noen å beskytte seg. For hun slo ikke jenten, vet du. Så han skrev dem for det. Ja. Alf ser kvinner som ingen andre. Han ser snittet i kjolene og glansen i nylagt hår. Han ser kast med nakker, skjeve smil og stjålende blikk. Jeg var artig. Men det smiler, skjønner du, litt sånn skak, vet du. Litt møkkete på kinnet. Ingen får så mange danser som han. Stuejentene stryker gjerne skjorta hans mot å få en massurka. Trygt og sikkert svinger han jentene så de får vist frem slanke legger og nye kjoler til gutta fra Brumunddalen borte ved døra. Jeg tror hun likte meg litt godt, men fordi hun satt mye på fanen, altså. Nå er det kanskje jeg som har klengt det. Likevel blir det dårlig med Følge hemmat. Han er morsom og ufarlig. En gutt man er venn med, men aldri forelsket i. Hadde han egentlig noe kjærest? Men jeg trodde det. At han hadde det, for han var i grunn etter slik jeg trodde han likte ærlig. Det nytter deg eller å filosofere på for et kvinnfolk tek andre enn deg. Men er du litt helver her og gå her og hangle, og fremdeles tror det er en sykkel du mangler, så kan du få kjøpt den til meg.